Vi oppfører oss jo i dag som vi har en planet B. Vi må faktisk få til en bærekraftig utvikling på den ene planeten vi har. Og det er jo det som er en virkelig vanskelig oppgave. Da må vi legge om. Jeg må jo si at det er barnebarna som virkelig har fått meg til å engasjere meg så sterkt nå. Jeg er bekymret for hva slags verden vi skal etterlate dem. Og det går på klima, det går på miljø, men det går også på en ting som mat. Altså, her i Norge så nedbygger vi matjord i en sånn fart at når mitt yngste barnebarn på 3 år, når hun blir pensjonist, så har vi ikke matjord igjen. Hvis vi fortsetter i samme tempo. Og ordet bærekraft er etter min mening misbrukt i dag, fordi at økonomene snakker om bærekraftig økonomi. Men de tar ikke med naturressursene i det regnskapet. Så altså, bærekraftig økonomi kan ikke leve i løse luften. For alt vi gjør på jorden er jo knyttet til naturressursene. Og når vi utnytter dem på en måte som ødelegger livsgrunnlaget, så er det helt opplagt at vi må ta noen alvorlige grep.